5. oktober den internasjonale læredagen. Og det ikke så mange yrker som har en helt egen dag. Det har lærerne, fordi alle vet at den viktigste suksessfaktoren i skolen det gode lærere. Som ser og respekterer elevene, som klarer å oppmuntre dem, som sørger for å forvente noe av dem, sånn at de strekker seg litt lenger. De aller fleste husker en lærer de har hatt, på godt eller vondt. Mange husker veldig gode lærere, det gjør jeg selv også. Det ekstra som gjorde at jeg var ganske god i bibelhistorie, det var en utrolig inspirerende lærer som nettopp klarte å fortelle alle de flotte historiene på en sånn måte at det var mulig å leve seg inn i det. Jeg har snakket med utrolig mange elever og foreldre, og læreryrket kanskje det yrket også som mange har størst forventninger til. En perfekt lærer i ungdomsskoleelevers øyne like snill som mor Teresa, like rettferdig som Robin Hood, like faglig sterk som Albert Einstein, også med en litt grann galskap sånn som Petter Stordalen. Dette jo en helt umulig kombinasjon for de fleste av oss, men det som mulig, og som veldig mange lærere lykkes med, det jo å få elevene til å vokse og mestre, se gleden i hvordan de utvikler seg, respektere dem og få respekt tilbake. Og ta utgangspunkt i at vår skole har et bredt kunnskapssyn. Det betyr at vi skal ha elever som lærer å lese og skrive og regne. Og som lærer å delta i demokratiet og samarbeide med andre. Noen av de verdiene og de kvalitetene enda viktigere etter den 22. juli. Og jeg helt sikker på at det fordi vi har disse kvalitetene og verdiene at vi, det norske folk, reagerte som vi gjorde i ukene og månedene etterpå. Jeg håper at alle lærere blir gjort litt ekstra stas på i dag. At kolleger og naboer og tidligere elever og nåværende elever feirer læreren sin. Jeg veldig glad for at læreryrket blir stadig mer populært. Vi har flere og flere søkere. Søkningen til lærerutdanningen har økt med 50% på 3 år. Og mange flere ser i dag hvor avgjørende det viktig det med gode lærere. Lærerne gjør en forskjell. 5. oktober dagen hvor lærerne skal feires. I dag det bare å motta folkets hyllest og bruke den energien som det gir til å fortsette å gjøre en god jobb. Gratulerer med dagen!